Og håper alle har fått kaffe. Velkommen hit til Stortinget, eller vi kaller det mini-Stortinget. Vi kommer til livesende fra og med nå. Vi ønsker velkommen til dere der ute i hele landet som følger med, og vi ønsker hjertelig velkommen til dere som her. Så skal vi starte det hele. Etter å ha sett denne filmen her, så jeg ganske overbevist. Jeg kjenner sånn at det kan jo ikke bli bedre enn vi har det. Og da tenker jeg at det ikke like greit at vi avslutter her og nå. Kos dere med frokost, kos dere med kaffe. Lev et godt liv, så ønsker jeg velkommen neste gang vi har noe å prate om. Takk for meg. Takk, takk. Så. Det var et ganske... Jeg ser at dere sitter... Det var ikke akkurat ment det da. Det jo sånn at det en skyfri himmel over Norge, bedrift Norge. Det går riktig bra, men der borte i horisonten så det noen mørke skyer. Og en av de mørke skyene det faktum at produktiviteten i Norge har stagnert siden 2005. Vi har høy produktivitet, det har vi. Men problemet den lille kostnaden som vi har i tillegg, og det arbeidskost. Vi ser arbeidskosten har økt jevnt og trutt gjennom hele 70, 80, 90 og 2000-tallet, men produktiviteten har stoppet. Vi har skapt noe ting som vi kaller i norsk økonomi X-faktoren. Og dette gapet, det et ikke levedyktig gap. Det noen ting vi må ta tak i, og derfor vi samlet i dag. Jeg har ikke noen ambisjoner om å senke lønnskostnaden i Norge, men jeg har en ambisjon å gjøre noen ting med produktivitetsveksten. Og jeg tror at skal vi få det til å skje, og det en forutsetning egentlig for å kunne bevare den velferdsstaten og den verdiskapningen vi har i Norge i dag. Så vi må jobbe annerledes, vi må ta grep, og vi må gjøre det nå. Og regjeringen har satt noen ambisiøse mål for hvordan vi kan effektivisere næringslivet. De har satt noen mål på 10 milliarder kroner i besparelse for norsk næringsliv årlig fram til 2021. Dette godt. Spørsmålet bare, hvordan skal det skje? Det en bred enighet om at digitalisering og teknologi kan være en av de viktigste bidragsfaktorene for å øke produktiviteten og få den til å nærme seg lønnsindeksen. Så om næringslivet må digitalisere seg, hvordan ligger vi an på digitaliseringen i Norge? Og jeg må si at utgangspunktet, det ser veldig bra ut. Vi som privatpersoner har en fantastisk høy bruk. Vi ligger på verdenstoppen av bruk av teknologi. Men i bedrifts-Norge det annerledes. Vi ligger etter. Og det ikke det at vi ikke digitaliserer norsk næringsliv. Det gjør vi. Vi gjør det litt bedre, men andre land gjør det raskere. Og jeg har lyst til å vise til en undersøkelse, og den fra EU. Digital Economic Society Index i 2017 viste at Norge var på nummer 2. Andre plass i verden på den digitale indeksen. Ett år senere har den falt til femte plass. Vi har slått av Sverige, Danmark, Finland og Nederland. Så det ikke det at vi ikke har blitt litt bedre. Det har vi. Men andre raskere på å innføre ny teknologi. Visma sin digitale indeks 2018 viser det samme.
Og da tenker jeg at vi har kommet dit hen, at jeg skal avsløre litt, men før jeg avslører tallet for Norge, så har jeg lyst til å fortelle litt om undersøkelsen. Og vi måler altså den digitale modenheten blant norske bedrifter, og vi har fått svar fra mer enn 1500 beslutningstagere i norsk næringsliv. Vi har spurt om helt elementære, 13 helt elementære hverdagslige ting innenfor administrasjon og økonomi, om hvor digitale de selv skårer seg på disse 13. Seks av parametrene går på rett og slett hvordan tar du imot fakturer, sender fakturer, betaler fakturer, purrer dette, inkassokjører og godkjenner. De andre 7 er mer softe ting på hvordan vi registrerer timer, sykefravær, reiseregninger og andre ting som vi må gjøre. Alle disse prosessene, disse 13, er i prinsippet lovpålagt. Så hva sier digitaliseringsgraden og hva sier modenheten blant norske næringslivs- og beslutningstagere i 2017? Vi skal gå ett år tilbake. Ja, for ett år siden gjorde vi samme undersøkelse, og den viste jo dette tallet at 46% av norske beslutningstagere sier at de har startet den digitale reisen og har startet å digitalisere disse 13 prosessene. Ett år senere i en verden som endrer seg om konkurransen blir hardere, så har vi tatt det store steget i Norge og gått fra 46 til 47. Det er i prinsipp stille. Og så til en liten landskamp. Vi elsker jo landskamper. Og i fjor så hadde vi en liten landskamp med Sverige. I fjor skårte Sverige 41 på denne skalaen, men vi skårte 46, og da vant vi jo landskampen. Ett år senere, 12 måneder senere, har Sverige virkelig tatt i bruk teknologi på en helt annen måte, og modenheten har gått til 48. Så jeg beklager, Sverige er bedre enn oss på digitaliseringsmodenhet i år kontra i fjor. Så til disse 47 som vi har i indeks. Det betyr altså at 47% har startet, og vi har tittet på tallene, vi har sett på tallene. Er det noen sånn geografiske forskjeller, eller er det noen bransjemessige forskjeller, eller er det rett og slett noen rollemessige forskjeller? Og jeg har lyst til å ta det geografiske perspektivet først. Det er ingen store forskjeller mellom de ulike fylkene i Norge hva gjelder digitalisering, men jeg har lyst til å fremheve Rogaland. Rogaland har den høyeste digitale indeksen blant de ulike fylkene. Og det er bra. Og hvorfor? Ja, oljeindustrien har vært på kostnadsjakt og produktivitetsjakt gjennom de siste årene grunnet oljeprissenkningen. Og det ser vi kanskje i tallene. På den andre siden av skalaen så har vi Oslo-området, innlandsfylkene, som ligger efter, og Oslo ligger faktisk litt under landsnittet. Hva gjelder bransjer da, så er det litt spennende. Fordi den som er vinneren av digitaliseringsindeksen i år er renovasjon, vann, rett og slett helt basic jordnære ting. De har en digitaliseringsindeks på 60, tett fulgt av teknologi og informasjonsbransjen, skulle bare mangle. Og på den andre siden av skalaen så har vi storindustri, vi har eiendom, drift av eiendom, og på siste plass ligger fiske, skogbruk. Og fiske, skogbruk, hva mangler jeg? Hæ? Jordbruk, ja, takk skal du ha. Det var veldig bra. Som ligger på en digitaliseringsgrad på 25. Kanskje ikke overraskende, men der er det mye å hente. Så bransjeperspektivet er det ganske store forskjeller, og så kommer vi til roller. Og når det kommer til roller, hva er ikke mer naturlig enn at IT-sjefen sier at, vet du hva, vi er utrolig digitale. Takk for det. Mens økonomisjef og administrerende i selskapene sier at vi er på landsgjennomsnittet. Men det som er verdt å merke seg, synes jeg, det er det faktum at det er andre som har svart også fra bedriftene, og de selv skårer seg langt lavere enn både beslutningsfattere og IT-sjefer. Er det sånn at beslutningstagere og IT-sjefer har mangel på kunnskap, innsikt, eller rett og slett mørker de tallene? Vi skal gå inn på noen av de prosessene vi har sett spesielt mye på, og det er altså hvordan vi håndterer en tidstyv i norsk næringsliv.
Og her kommer tidsstiven, tro det eller ei. Jeg legger den her hos dere, for det tror jeg kommer greit for dere å se det. Det rett og slett hvordan vi håndterer fakturer. Vi sender fakturer, vi mottar fakturer, vi purrer de, vi kjører inkasso, vi betaler, vi godkjenner. Vi sender 500 millioner sånne fakturer i Norge, og det konservativt anslag. Og disse fakturerne, de går mellom næringslivet, til det offentlige, fra det offentlige, men også til privatpersoner. Kostnaden for å drive med det greiene der, det noen som har sett sånne før? Er 54 milliarder kroner utifra analyser vi har gjort. 54 milliarder kroner koster dette. Det verdiskapning? Ja, selvfølgelig litt verdiskapning. Men håndteringen verdiskapning? Det det ikke. 54 milliarder i port- og arbeidskost. Vi vet at kostnadene på de der kan vesentlig endres om vi kan digitalisere bort den papirhaven. Så tilbake til undersøkelsen. Hva sier nå disse som vi har undersøkt om dette? Jo, vet du hva? Vi har til 43-45% så har vi digitalisert mottak og sending av dette. Det et bra tall? Tja, knapt nok. Men det jeg tror, det nemlig sånn at når vi ser på SSB-statistikker, etter litt justering av SSB-statistikker, fordi vi var litt ute å kjøre en stund, så blir vi litt enige om hva er en elektronisk faktura. Og nå skal jeg bare sjekke at dere i panelet da vet hva dette er. Er dette en elektronisk faktura? Svar nei, var riktig. Og så neste spørsmål. Om jeg sender den til deg på e-post med en sånn liten bildefil, den elektronisk? Han sa nei. Det noen som mener at den elektronisk? Den i hvert fall digital. Men grejen at en faktura som sendes til dig som privatperson, det må punches, tolkes og legges in på nytt. En elektronisk faktura så enkelt at du får det i nettbanken, og så kan du bare trykke avvis eller godkjenn. Eller at du får det til et økonomisystem, avvis eller godkjenn. Det som litt skremmende, det så store besparinger på elektroniske fakturer. Det som skremmende, det ser at veksten av den type fakturer har avtatt den siste tiden. Ting skjer ikke av seg selv. Jeg sa i sted at det kostet 54 milliarder kroner å gjøre dette. Vi har beregnet at om vi kan få dette bort, gjøre det elektronisk, så kan vi spare for norsk næringsliv 30 milliarder kroner i året. Så om regjeringen har en målsetning om å spare 10 milliarder kroner for næringslivet kommende år, fram til 2021, ja, så det veldig enkelt. Lovpålegg elektronisk faktura, og gjør det til den vanlige faktureringsformen, så har regjeringen nådd sitt mål allerede neste år. Kan vi veta det nå, eller i Stortinget? ikke noen sånn motforstillinger? Nei. Det bra. Vi har sett på de andre prosessene også, så bak her så vil du se alle disse prosessene vi har spurt om, 13 stykker. Men jeg har lyst til å fremheve noen ting som utrolig bra. Norge utrolig bra på føre timer, og det har vi kanskje merket når vi får fakturer. Ja, det kan elektriker og andre, ikke sant? Det dritbra. Men vad gäller ferie och avvikling och reseregninger och såna sjukefrånvarssaker för exempel så är de extremt manuella. Det är extremt manuella. Och det är ingen som älskar att göra en reseregning. Och det är inte heller alla som registrerar sjukefrånvar, även om den är 6,6% i Norge. Nettbaserad rapportering, ja, det är ett underinvesterat område, ligger på runt 40. Här är det så mycket att ta tag i. En del av disse helt simple, enkle prosesser som kan forbedres. Så lever vi på lånte tid? Lever vi på lånt tid? Eller det sånn at det går så godt her at vi ikke behøver å bry oss? Skal vi sende regningen til neste generasjon i stedet? Ja, hvorfor ikke? Jeg vil si det på følgende måte. Lønnsveksten spiser... Nå må jeg passe på dette her. Lønnsveksten spiser produktivitet til frokost. Og den er glupsk. Dette må vi gjøre noen ting med. Ikke lønnsveksten,
det er fint med lønnsvekst, men produktivitetsveksten må kraftig opp. Vi må øke tempo. Norske bedrifter gjør litt, men ikke nok. Så det sånn at myndighetene kan virkelig skape en digitalisering av norsk næringsliv. Og jeg har noen gode eksempler på hva myndighetene har gjort. Nummer en så det digitale førstevalg, eller digitalt førstevalg, for sending av informasjon til oss medborgere. Det andre noe så banalt som oppbevaringsplikten for bilag og kvittering inne i en dataverden, og ikke på papir. Tusen takk. Og det siste lovpålagt fakturering på elektronisk format til stat. Dette har gjort vesentlige besparinger for flere statlige virksomheter. Vesentlige besparinger. Og spørsmålet hvorfor i all verden kan ikke næringslivet få en del av det? Så spørsmålet ikke om vi må øke produktiviteten gjennom teknologi og bruk av digitale medier. Spørsmålet hvordan. I et lite land med 5 millioner innbyggere, i en liten økonomi, muligheten for samarbeide mellom næringslivet, næringslivets aktører, myndigheter på den andre siden, og vi som teknologileverandører helt unik. Derfor jeg ekstremt glad for at vi har samlet både regjering, vi har samlet Storting, vi har samlet næringslivet og næringslivets aktører, og premissgivere fra regelrådet, for å diskutere hvordan vi kan legge til rette for vekst og omstilling i norsk næringsliv. Så spørsmålet til panelen skal vi la det skure og gå? Og la naturen løse det hele? Eller bør vi ta nye grep og ikke falle videre på EUs statistikker og Visma sin digitale indeks? I så fall det på tide med noen gullerøtter, eller rett og slett pisk. Nå åpner jeg for... Ja, dere sitter her fremdeles, det hyggelig. Ingen som på vei ut i naturen. Jeg åpner nå for en alldeles liten paneldebatt, og hva ikke mer naturlig enn å finne altså sjefsøkonomen i IKT Norge, som paneldebattleder? Så nå kommer vi til å flytte litt her, og dere som sitter der ute, dere kan prate litt og snakke om digitaliseringen av Norge, pisk eller gulrot. Ta vel imot Roger Skjerva. Han satt der, trodde jeg. Roger Skjerva. Hallo. Nei, det feil, Roger Skjerva. Så Roger, mens dere løfter litt bord, så det hyggelig å se deg her. Og du har fått lyd på mikrofonen. Nei. Og prater du riktig, og prater dere riktig høyt, så kommer dere helt inn i regjeringslokalet og Stortinget. Ja. Så det bra. Dette her blir riktig bra. Og så hadde vi paneldeltakerne det bildet av her også, ja. Ja, du kan jo bare... Det deg. Ja, og der var det meg, og den forrige var de andre. Jeg tror vi bare skal få opp de andre med en gang, ja. Det Magnus Thue. Om du ser deg, så ser du Olav Thommesen. Jeg skal følge dem, ja. Ok, jeg skal følge dem. Ok, Olav Thommesen, Bedriftsforbundet. Velkommen, ta plass. Ta plass der. Der står du, ja. Og så har vi Magnus Thue, statssekretær i Næringsdepartementet. Og Sandra Riise, som leder Regelrådet. Øystein Moan. Administrerende direktør i Visma, vertskapet, og Siri Nilsen fra Amesto. Ja, nå har vi fått høre fra Erling at det står stille når det gjelder digitalisering av administrative prosesser i bedriftene. Og vi tenker jo både IKT Norge og Visma, at det en sammenheng mellom hvor flink man til å digitalisere sine egne administrative prosesser, og hvor flink man rett og slett med digitalisering og teknologisk fornyelse generelt. Fordi hvis man ikke har ordene på sine egne systemer, oppdatert med sine egne systemer, så man neppe god nok til å tenke gode kundeopplevelser heller. Tenke på gode tjenester og varer til kundene.
nye forretningsmodeller. Så derfor så tenker vi at den undersøkelsen som vi som har gjort gir et godt bilde av digitaliseringsnivået. Og alle disse rankingene vi har internasjonalt viser at Norge skårer høyt. Vi blant de ledende i verden på teknologisk fornyelse og digitalisering, og det skulle bare mangle. Vi tross alt høy levestandard, men hvis vi fortsatt vil ha høy levestandard, så bør vi fortsette å være der. Og de samme undersøkelsene som gjøres viser at ja, vi skårer høyt, men andre beveger seg raskere enn oss. Og de viser at det gjerne de små enhetene, enten det i offentlig sektor, kommuner, eller små, og særlig små kommuner, eller i næringsliv, de små bedriftene, mellomsbedriftene, som henger mest etter. Og så det litt bransje. Avhengig også, selvfølgelig. Nå går lyden litt frem og tilbake her, men dere får det bedre. Vi fikser det snart. Ja, det bra. Så da har jeg lyst til å spørre Magnus Thue først, som representant for Næringsdepartementet. Hvordan oppfatter dere situasjonen? Er dere enige i dette bildet at vi har en utfordring med teknologisk fornyelse i næringslivet, kanskje særlig de små og mellomstore bedriftene? Det korte svaret på det er ja, vi har en utfordring. Og det også bakgrunnen for at vi nedsatte Digital 21, som leverte nå i en rapport nå i august, som gir regjeringen 64 råd om hva vi bør gjøre videre, som vi kommer til å følge opp. Den rapporten går jo først og fremst på hva utvalget mener at staten bør gjøre for næringslivet. Så skal vi følge opp den på en god måte, men det er klart, næringslivet selv har jo også en jobb å gjøre. Hvis jeg husker riktig fra rapporten, så sier den at 7 av 10 bedrifter ikke har tatt grep for å møte digitaliseringen, og det er klart det er en utfordring. Så staten har en rolle her, så er ikke det sikkert at den rollen innebærer at man skal styre gjennom lover og forskrifter hvordan næringslivet fakturerer seg imellom, for eksempel. Men dersom... Jeg er for så vidt ingen filosofisk motstander av at man tar harde grep dersom det er nødvendig, og dersom næringslivet ikke får dette til selv. Samtidig så mener jeg at vårt utgangspunkt som politikere bør være at bedriftene selv vet best hvordan de skal drive bedriften sin, og politikere bør være, de bør i hvert fall ha veldig gode grunner før man går inn og styrer på den type nivå. Olav Samuelsen, du har jo tatt på deg ansvar å representere de små og mellomstore bedriftene, og har vi et problem, og bør på en måte samfunnet gjøre noe med det, myndighetene gjøre noe med det, eller bør bedriftene finne dette selv? Altså, i det vi har sett i dag, så opplever jeg ikke det som spesielt alarmerende. Jeg synes ikke det er et kjempestort problem at vi har gått fra første til fjerde plass i verden på digitalisering. Vi som har levd en stund og vært med på internettrevolusjonen og så videre, har sett at det liksom være first mover, ikke alltid nødvendigvis er det viktigste. Det vi vel ser er at denne type økonomi, som alle denne type kvantesprang er, for det er digitaliseringen, kommer til å være et paradigmeskift, som internettinnføring var det for 25 år siden, eller når det var. Og det kommer på mange måter av seg selv, i den forstand at leverandører kommer til å utvikle produkter og tjenester som kommer til å bli etterspurt. Og så er vi ganske tidlig i den fasen, men i denne type økonomi så ser vi at det 4 aktører. Du har utviklerne, du har investorene, du har selgerne, og så har du de som betaler for det. Våre medlemmer er de som betaler for det. Visma er vel litt over alle på alle de 3 stedene. Deres medlemmer er vel også litt på alle de 3 stedene. Og det er fint at det de 4 aktørene. Men vi er ganske sikre på at så lenge tjenester og produkter knyttet til digitalisering er gode og hensiktsmessige og viser seg lønnsomme både for både leverandør og kunde, så vil dette regulere seg selv. Næringslivet og småbedriftene trenger ikke flere pålegg. Hvis noe, så trenger de mindre pålegg. Og det er vel egentlig det vi er mest opptatt av. Næringslivet har mange utfordringer. Det ble vist et bilde her av at det er en skyfri himmel. Vi har dobbelt så mange konkurser i år som i fjor. Vi opplever ikke at det er en skyfri himmel. Vi opplever at det er mange utfordringer å ta tak i. Dette er ikke blant de aller største å ta tak i, etter vår oppfatning. All right. Jeg har lyst til å spørre deg, Siri Nilsen, som jobber med effektivisering av små og mellomstore bedrifter. Er det et stort potensial som ikke er tatt ut? Hvor er det de største fruktene, lavthengende fruktene ligger?
helt klart at det en veldig stor potensial der ute. Jeg representerer jo en bransje, regnskapsbransjen, som leverer tjenester til 70% av næringslivet. Og vi ser at veldig mange ikke tar i bruk helt enkle basic løsninger som man bør gjøre, som effektiviserer ved lavsko. Og det en problem. Vi ser jo at det de selskapene som også ligger gitt resultatmessig. Så det klart at, enig med Olav Thommensen, vi må sørge for at næringslivet får rom, at det ikke blir alt for mye regulert, men samtidig så må vi også hjelpe de som ikke helt kommer i gang. Og da har jeg lyst til å spørre deg, Sandra Alice, for kanskje du først kan si litt om hva Regelrådet er. Du leder Regelrådet, og hvordan vurderer dere skal vi si, pisktiltak, da, obligatoriske tiltak overfor næringslivet? Hvilke vurderingskriterier bruker dere da? Først vil jeg si at Regelrådet er på mange måter en slags vaktbikkje på vegne av næringslivet. Vi skal påse at alle nye lovforslag, forskriftsforslag som blir sendt ut på høring at det er gode beslutningsgrunnlag, at de har tatt hensyn til næringslivet og at næringslivet ikke blir påført økte byrder. Regelrådet er veldig opptatt av å se på om forenkling blir gjennomført og foreslås. Og vi følger med de forslagene som sendes ut på høring. Hittil i år så har vi fått over 200 lovforslag, forskriftsforslag som gjelder næringslivet sendt ut. Kun en tredjedel av de foreslår forenkling. 70% inneholder ikke forenkling. Og digitalisering sjelden nevnt. Så vil jeg bare si at jeg tror det en ganske stor utfordring vi har, som vi fikk høre i innledningen her. Det snakk om å beholde eller øke produktivitet i en tid med høye kostnader i landet vårt. Da vi nødt å jobbe smart. Vi nødt å effektivisere, og digitalisering blir helt sentralt. Det ikke et privat eller et offentlig sektoransvar, det et felles ansvar. Ja, men hvis det blir innført forslag om obligatoriske ordninger for næringslivet, vil dere alltid da bare vurdere kostnaden for den enkelte bedrift, eller vil dere se på hva som kan være gevinsten for hele næringslivet? Vi skal se på hva som... altså det vil jo alltid være behov, eller det behov for å regulere også næringslivet. Så det et kost-nytte-perspektiv her. Det vi skal påse er at byrdene ikke blir større enn at de lar seg forsvare i forhold til det man ønsker å oppnå. Ja, Geir Polstad, du representerer kanskje de små enhetene i samfunnet. Hvorfor henger de ofte etter i teknologisk utviklingen? Nei, de fleste bedrifter i Norge jo små, og de fleste kommuner i Norge små. Og det litt av forklaringen på talen her. Jeg må si at jeg virkelig ikke bekymret. Jeg tror det mye som man kan gjøre, men jeg opplever at det en veldig vilje til å omstille seg i næringslivet. Så jeg veldig kritisk til at vi skal gå inn og lovregulere for eksempel hvordan to bedrifter gjør opp en betaling seg i midler. Det mener jeg at det skal Stortinget holde seg unna. Det som vår oppgave er jo ikke å... Altså det kan jo være en forenkling hvis du går fra et papirlapp til at du i plassen for å sende den inn, leverer den på Altinn. Men jeg tror den store oppgaven jo å se på alt av rapportering, forskjellige sånne ting, om det kan fjernes eller hele automatiseres. Og da det kanskje den her fjerningsbiten som er spesielt viktig, og jeg har en liten hang-up står på at din statsråd, og for så vidt statsråd fra forrige regjering også, snakket veldig mye om alle disse milliardene som næringslivet sparte i forenklinger. En reise rundt møtebedrifter, veldig få bedriftene sier at de pengene har med sitt, de med sparer. Og når en utfordrer regjeringen på, ja, hvor mye forvansking har det vært de siste 4-5 årene. Nei, det tror vi ikke så mye. Men selvsagt jo det enormt med nye regler, krav, tiltak som er kommet. Og det mener jeg den politiske oppgaven, å redusere det rapportering og alt som en gjør, og så får næringslivet selv finne ut hvordan en gjør det. På Stortinget vi jo mest opptatt av reiseregningene for tida. Og der vi jo effektive. Ja.
Og staten var jo faktisk de første som innførte ordentlige elektroniske reiseregninger, obligatorisk i hele staten. Ja. Så der gikk man foran. Og det veldig bra, men så har du et annet eksempel. Sant? Så da hadde du en periode der du hadde kilometersatsen, og så satt flertallet her en natt på Stortinget, og så kom man ut med at en liten del av kilometergottgjørelsen var skattepliktig, sånn at den måtte, i alle bedrifter i hele Norge ha to på det kolonner, og da kan en kitte på å si at det var forenkling. Det var et grep for å få budsjettet til å gå ihop. Og det det en må slutte på, så jeg veldig mot forvansking. Ja. Men nå skal vi takke med oss den tekniske siden av saken, ikke akkurat hvordan man legger opp skattereglene. Og Øystein Moan, nå har to i panelet her, Pollestad og Thomsen, de har sagt at de ikke er bekymret. Kanskje du kan ta på deg og være litt bekymret som en del av vertskapet her. Ja, vi som har drevet næringsliv ganske lenge, har jo opplevd at det kommer stadig nye kontrollerende tiltak fra staten. Det stadig flere ting som skal rapporteres, og jeg har ingen illusion faktisk om at politikere fra noen partier i Stortinget faktisk greier å gjøre det enklere og fjerne kontrollerende tiltak. Vi får også mange tiltak servert fra EU. Ganske mange av det, mye av det som kommer, kommer også fra EU. Og det må nesten antas slik kommer det til å være fremover også. Vi skal ikke ha illusioner om at kontrollregimet av næringslivet blir mindre. Men jeg tror vi skal skille tydelig på hva er kontrollerende tiltak og forskrifter, og hva er standardiserende. For eksempel det at vi tross alt har standardisert at vi kjører på høyre siden av veien i Norge, er en ganske stor fordel at det er stor enighet om det. Og da fyrvesenet ble innført, så måtte staten ta grepet og sette opp fyrlykter og bestemme at grønn sektor betyr det, og rød sektor betyr det. Innenfor telekom, datakommunikasjon, så hadde vi aldri hatt noe internett eller fax eller telefoni. Hadde ikke fordi at myndigheter, og til dels internasjonale myndigheter og FN-organer, blitt enige om standarder. Standarder og standardisering gjør at det blir et like forhold for store og små spillere. Hvis vi ser på en ting som fakturering, ja, Norgesgruppen for flere tiår siden innførte de overfor sine leverandører og kunder at vi skal ha e-faktura på vår standard. Og det samme gjør selvsagt oljeselskap, Equinor, de store internasjonale, de sier at dette er det formatet vi skal ha, så må dere bare gjøre, hvis ikke kan dere hverken være kunde eller leverandør til oss. Og staten kan si det til sine leverandører. Skal dere være leverandør til oss, så må dere levere fakturer på den måten. Slik at de store, de har i egen kraft, er de i stand til å lage sine egne standarder og normer og tvinge hele økosystemet rundt seg til å følge det. De små bedriftene og privatpersonene har ikke den makten som store organisasjoner og store bedrifter har. De er helt avhengig av at staten skaper like spilleregler for alle. Og det er, vi ser i ganske mange samfunn, særlig hvis vi går litt sydover i Europa, at ting fungerer ganske dårlig. Man jobber tungvint, uensiktsmessig, fordi at staten i mye mindre grad enn her i Norden, og kanskje i Nederland, har tatt grep for å lage standardisering. Ta et område som ikke har vært snakket om i dag, innenfor lønnsinnberetning, så kom det for et par år siden noe som heter A-meldingen, en fryktelig stor og komplisert XML-melding. Det er i hvert fall noe som er ikke lesbart for mennesker, men det er i hvert fall en stor rapport som må komme ut av alle lønnssystem automatisk, som da går til mange forskjellige departementer. Har spart enormt arbeid for de som driver med lønnsprosessering og automatisert et ganske stort kontrollregime. Så vi forventer ikke, man kan håpe og tro, og det loves i valgkamper, at man skal redusere kontrollregime fra staten og bedriftene. Jeg har ikke sett det skje, og jeg har ingen illusioner om at det kommer til å skje, uansett valgløfter fra hvilket som helst parti. Slik at i stedet for å håpe på det, så må man heller prøve å automatisere. Akkurat med faktura så ser vi at det er en sterk korrelasjon mellom bedrifters størrelse og lønnsomhet og bruk av e-faktura. De store har tvunget igjennom, og de mest lønnsomme har tvunget igjennom. De små sitter og fortsatt surrer med masse manuelt arbeid, bruker dyre regnskapstjenester også,
du representerer den bransjen her, du ser også det, at mange små regnskapsførere sitter og overfakturerer egentlig kundene sine, for de sitter og flytter papir i stedet for å automatisere. Så på noen områder så må faktisk staten skape standarder. Det har vært gjort innenfor telekom, det har gjort innenfor lønnsinnberetning, og hvis man gjorde det samme for fakturering, så ville man på en måte tvunget gjennom en besparelse for også de små bedriftene. Man ville skapt et like spilleforhold, og man kunne sørge for at alle sammen tar del i de fordelene som standardisering innebærer. Det finns også masse andre oppgaver da, som kan automatiseres, for eksempel momsavregning, som et stort område for mange bedrifter. Dette kunne faktisk gjøres som en statlig clearingsentral. Hvis alle fakturer var elektroniske, så kunne selvsagt gå en kopi til staten, og staten kunne sentralt gjøre hele momsavregningen, spart enormt med arbeid, i tillegg antageligvis tatt livet av kanskje noen titals milliarder i momsvindel og fakturasvindel. Det finnes land i verden som man nesten ikke skulle tro, som allerede har innført helt obligatorisk faktura, elektronisk faktura og momsavregning. Pionerene her i verden er Chile. De startet for godt over 10 år siden. Er det landet i Sydamerika som faktisk fungerer økonomisk og tatt livet av enormt med momsvindel og kriminalitet. Slik at dette her gjør det egentlig lettere å drive næringsliv. Standardisering er noe annet enn kontroll. Og et hvert inngrep fra staten er ikke negativt for næringslivet. Hadde vi ikke hatt standardisering, så kunne folk valgt selv hvilken side av veien de skulle kjøre. Hadde ikke gått særlig bra. Og vi hadde ikke hatt veldig mye av det moderne samfunnet uten at staten faktisk tar rollen sin som standardiseringsenhet på vegne av oss alle. De store kan standardisere litt i sitt økosystem, men vi som er små, vi er avhengig av at staten faktisk tar den oppgaven. Ja, Thomasen, Mohan sier at mange små bedrifter holder på med tungt, dyrt, manuelt arbeid. Hvorfor gjør de det? De har ikke fått noen gode løsninger fra en leverandør som de har sett enda. Da. De er jo ikke liksom, småbedrifter, de er jo ikke tjukke i huet. De gjør det som er det beste for dem, og hvis de ser en løsning, enten det leveres fra Visma eller Amnesty eller noen andre, som de ser reduserer arbeidsbelastningen deres og gjør ting mer lønnsomt for dem, så kjøper de jo det. Jeg tror ikke det trengs noen... noe lovpålegg for det. Jeg var enig med Senterpartiet her at det er mange ting å ta tak i, som ble sagt fra Mohan i forhold til avmelding. Hvis man skal gjøre noe, så må det være om å gjøre, redusere antall rapporter. Momsberegning som kan for eksempel leveres i det det faktureres. I dag er det i det det faktureres, men det mye bedre hvis det skal leveres inn i det kunden betaler. Småbedrifter har problemer med likviditet, og så videre. Men når det sagt, så det klart at det ingen som er uenig i gevinstpotensialet og at digitalisering er kjempebra. Men det er bare spørsmål om hva man skal bruke tid og krefter og penger på. Jeg tror at Stortinget og regjeringen har betydelig flere ting som er viktigere enn det å bruke tid, krefter og penger på. Og at dette kommer til å gå med den farten, den eksponensielle veksten det ligger på, det kommer til å skje mer eller mindre uansett. Og da tror jeg ikke liksom, standardisering i forhold til fakturering er akkurat der hvor regjeringen og Stortinget burde sette inn trykket. Ja, Siri, stemmer dette at det er rett og slett leverandørene som er for dårlige til å levere løsninger som de har brukt for? Nei, det er ikke det. Det er nok... I dag så er det masse løsninger, men det kan hende at det er for mye. Det blir overveldende for mange små bedrifter som skal manøvrere og gjøre mange ting samtidig. Vi har masse gode løsninger, men det vi opplever er, det er mangel på kompetanse, mangel på forståelse. Man forstår, ja, man kan effektivisere og kan spare litt penger, men mange selskap går bra. Tenker, nei, jeg skal melke det for det det går for. Samtidig så tror jeg at hvis man sier det at man ikke skal at løsningen er for dårlig, så handler det mer om forståelsen. Nei, Visma og systemleverandørene, de leverer gode løsninger. Regnskapsbyråbransjen er stor og fragmentert, det skal jeg være enig i. Noen regnskapsbyrå tilbyr ikke det de bør tilby til kundene sine, men de aller fleste
har veldig gode løsninger som de kan tilby til kunderne. Det vi opplever at man litt støkk I gamle rutiner. Man liker å holde på den fakturaen, søle litt kaffe og skrapple litt på. Og så ønsker man egentlig ikke å endre seg, for endring vondt. Endring krevende. Men som du så snakker om likviditet, automatisering og effektivisering, det bedrer jo likviditeten, som et stort problem for veldig, veldig mange små selskap. Og det at ikke at man når igjennom med det, det undrer meg. Så småbedriften har veldig mye å hente. Så du tror det kan være et kulturkompetanseproblem, Sandra? Jeg har bare lyst til å si at en liten bedrift har som regel en liten administrasjon. En liten bedrift har mye mer fokus på produksjon, kundearbeid, og når man ser og tenker på effektivisering, digitalisering, så det snakk om veldig, veldig mye. Det ofte snakk om nye produkter, masse nye rutiner, endring av prismodeller, kompetansebehov, organisering, forretningsmodeller, og alt det blir så mye at du kan ikke forvente at en liten bedriftseier tar fatt på det der, det store administrative. Og når vi enige om, jeg tror mange tenker at det et felles ansvar, det å modernisere samfunnet vårt, så tenker jeg litt sånn til det som han Øystein sier om dette med standardisering. Hvis vi en gang I tiden, når det gjelder elektroniske fakturer, vi ser at det går for sakte. Alle sammen enige at det går for sakte. Alle sammen enige at det et enormt potensial å hente der. Da tenker jeg litt sånn, for jeg har vært uenig I at vi skulle lovpålegge EOF-fakturering. Men jeg har faktisk talt endret standpunkt for det at det går for sent. Og da tenker jeg, kan vi ikke gjøre sånn som vi gjorde med kvinnekvoteringen når det kom for lite kvinner inn I næringsliv og styr og stell? Kan vi ikke kvotere inn EOF-faktura I en midlertidig periode for å få fart på toget? Jeg tror det kunne hjelpe veldig mye. Ok, nå blir det interessant, for nå har vi fått opp tre forskjellige forklaringer på hvorfor ikke disse løsningene tas I bruk I større grad. Den ene forklaringen var at leverandørene ikke leverer gode nok løsninger. Den andre kultur, altså at man har tendens til å ha lyst til å jobbe som man pleier å jobbe. Og den tredje forklaringen kompetanse, at man ikke har oversikt over hvilke muligheter som finnes. Ok, så får man se hvilke muligheter. Hva skal vi tro mest på? Kanskje kommer det flere forklaringer også. Geir? Ja, jeg tror jo fortsatt at vi tilbake til at det så mangfoldig. Altså, har du en inkassosak hvert tre år, så trenger du ikke ha et digitalt system for håndtering av inkasso. Det så her registrering av ferieønske på mobilen. Det klart, du I bedrift med fire ansatte og blir enige om at dere to tar fri første halvdel av juli, og vi tar fri andre halvdel av juli, da trenger de ikke sitte med en app for å bli enige om det. Og det jo virkeligheten I veldig mange bedrifter. Så jeg mener jo at vi må se på totalen, altså ikke telle antall bedrifter, men vurdere det ut fra totalen. Og så jo dette et område, det mange ting jeg kan kritisere regjeringen for, og det mange ting vi kan diskutere på Stortinget, men jeg mener jo det grunnleggende bra at akkurat på dette området, når det gjelder oppfølging av Alten, når det gjelder justervesenet, andre den type ting, så jo ikke der den politiske debatten står. Det I stor grad enighet om at hvordan vi skal gjøre det. Og jeg mener jo at den regjeringen som sitter nå har akkurat på dette området fulgt opp ganske ok. Det da vi sier at de har gjort det for lite, men for sent, men ellers det bra. Da vi sånn rimelig fornøyd med innsatsen, og der det har liksom ikke vært noen store konflikter der, men jeg veldig skeptisk til at vi skal gå inn og lovregulere dette, men det noe helt annet at staten en pådriver for å legge til rette for å standardisere opp I dette, men pålegg om bruk, ja, det skal jeg gjerne se på regnestykket totalt, når du skal pålegge samme løsningen for en bedrift, enten den har 200 ansatte eller to. Olav? Ja, bare to ting jeg bare korrigerer. Altså, vi sier saklig det at det ikke finnes gode nok løsninger, for det finnes det helt sikkert, men det åpenbart ikke gode nok til å bli distribuert, eller markedsført eller solgt. For som sagt, jeg ganske sikker på at denne småbedriften med en liten administrasjon, som du påpeker, husk på at 90% av alle bedrifter I Norge under 9 ansatte. Og de uten at man får med dem, så får man ikke den endringen man ønsker I Norge. Det helt åpenbart, enten det I forhold til bærekraft, eller digitalisering, eller hva det måtte være. Men man må få dem med seg, man må ikke få dem mot seg. Og man får dem med seg, den for sånn at de ønsker selvfølgelig å drifte den lille bedriften sin så godt de bare kan.
De ønsker å gjøre det så produktivt så godt de bare kan. De, den enkelte bedriftsleder I en bedrift med 4 ansatte eller 2 ansatte, det går ut over ferien til han eller henne hvis ikke det produktivt nok eller lønnsomt nok. Det går ut over familien, det går ut over venner, det går ut over hele privatlivet til den personen som driver dette. Så han eller hun har alle insentiver I verden til å gjøre ting så produktivt og gjerne så digitalisert som overhovedet mulig. Hvis han eller hun ikke på en måte har oppdaget de fantastiske mulighetene som ligger I Visma eller Amnesto, så det fordi Visma eller Amnesto ikke har på en måte klart å markedsføre og fortelle han eller hun hvor mye lettere arbeidshverdagen kan være. Og det mener jeg deres oppgave. Det slik et økosystem I næringslivet bør fungere. Det bør ikke nødvendigvis reguleres fra Stortinget og regjeringens side. Som sagt, den enkelte næringslivsleder med 4 ansatte, 9 ansatte, 15 ansatte ikke tjukk I huet. Den gjør det som mest lønnsomt og mest fornuftig for han eller henne. Og da det opp til den enkelte leverandør eller utvikler og forteller han eller henne hvordan han kan bruke dette. Så når du sier at det mangel på kompetanse hos den enkelte kunde, ja vel, men da det opp til den enkelte selger og opplyser han eller henne om dette. Jeg har vært selger selv, og sånn må det være. Men det kan kanskje være en annen side av saken, for Magnus har bedt om ordet, og da har jeg lyst til å spørre deg før du får ordet. Spørsmålet om obligatorisk e-faktura. For regjeringen innførte det for offentlig sektor med den begrunnelse at det for dyrt. Man får ikke nok gevinster av obligatorisk e-faktura, eller av å bruke e-faktura, hvis man både skal ha et e-fakturasystem gående og et papirsystem gående ved siden av, at virksomheten må operere med begge deler. Så hvis det skal være stor nok gevinst for samfunnet, så må alle gå over på den nye løsningen. Og sånn det også for den enkelte enhet, også for småbedrifter, at det blir mer lønnsomt for dem hvis, de kan, hvis alle andre på det samme systemet. Det blir ikke nok lønnsomt for dem når de er nødt til å ha et alternativt system ved siden av. Så det resonemanget dere brukte for offentlig sektor, gjelder ikke det også for næringslivet? Og har ikke myndighetene da en rolle å spille her? Det du sier nå at det en markedssvikt, rett og slett. Yes. At det det som grunnen til at vi ikke får Jeg prøver ikke å bruke de fine fagordene I alle sammenhenger. Og det sikkert lurt, selv om denne forsamlingen sikkert forstår både det ene og det andre. Men jeg tror at vi går ned I en grøft hvis vi setter valget opp mellom bare la ting skure og gå, eller innføre obligatorisk e-faktura for alle. Altså, E-faktura åpenbart framtiden, eller det kan gå til at det kommer noe nytt også, men digitalisering av dette løpet uansett framtiden. Og så spørsmålet, hvordan det vi kommer dit? Og det at de over gata her skal bestemme at alle skal bruke det, det et veldig kraftig virkemiddel. Og jeg mener at vi må se mer på hva annet det vi kan gjøre for å få næringsliv I riktig retning. Og da kan det hende at vi skal bruke både pisk og gulrot, sånn som det står om I invitasjonen her. Men jeg tror ikke vi bare skal bruke pisk, sånn som en obligatorisk e-faktura-løsning vil legge opp til. Samtidig så vil jeg jo si at den innledningen vi hørte her, det veldig reelle problemer som pekes på. Altså produktiviteten I Norge har stagnert. Hvis man ser på utviklingen vi har jo hatt lønnsøkning siden det, og det handler om bytteforhold med utlandet og så videre. Det ikke noe vi kan lene oss på I fremtiden. Hvis vi skal fortsette å bli rikere, sånn som vi har blitt I 150 år, så må vi fortsette å bli mer produktive. Og det klart, digitalisering vil være veldig viktig I det bildet. Spørsmålet egentlig hvordan vi kommer dit, og jeg tror ikke alltid at en lovpålegg den riktige løsningen. Øystein? Når det gjelder systemer, så har de fleste bedrifter I dag allerede løsninger, hvor du ofte bare gjør et kryss, så får du e-faktura. Slik at de fleste systemene I dag støtter dette allerede. Og staten har laget en riktig fin standard, del av EU, PayPal-standarden. Og dette fungerer, og staten selv har jo gjennomført dette overfor sine leverandører. Men noen ganger så må man gjøre pålegg for å greie å få den nødvendige nettverkseffekten for å gå fra en situasjon hvor man sitter I noe gammelt og over på noe nytt. For alle må ofte noen ganger endre seg samtidig for å få den fulle effekten. Og så kan det hende at det faktisk noen motkrefter som ikke spesielt interessert I denne produktivitetsøkningen. Det finnes faktisk folk som lever av, kanskje ikke ditt regnskapsbyrå, men det finnes I hvert fall ganske mange små regnskapsbyrå som lever av å sitte og taste inn fakturer og bruke mye mer tid enn nødvendig og belaste småbedriftene med mye større kostnader enn de strengt tatt burde ha. Og jeg snakker med ganske mange bedrifter
Så och när jag har en leverantör av en annan för exempel hantverkstjänster så frågar jag varför sänder du mig papperfaktura varför brukar du inte e-faktura? Väl räkenskapsföraren min liker inte rätt någon särskilt. Och det är klart det blir mindre timmar att fakturera när man ska jobba mer automatiskt. Så det andra med likviditet visar att hvis du sender en faktura till en förbruker rätt in i nettbanken så är det kun 0,5% som går till inkasso. Nästan 90% av fakturorna betalas på förfall. Sender du en papperfaktura eller ända värre en PDF i en e-mail så går faktiskt hela 5% av fakturorna till inkasso. Och det är mycket mindre som betalas på förfall. Och det är inte så rart. De flesta av oss har kanske inte 100% kontroll på inboxen vår. Det kommer mycket mail. Det kan hända att det finns en obetald faktura inne i en av dessa mailen du kan ha tid att läsa. De flesta har faktiskt fått en turing och kanske värst fall också en kassosak på en faktura som man både har råd att betala och tänkt att betala, men den försvann ner i en annan e-mail. Så det är en ganska stor bransch som heter inkassobranschen, hvor vi selv kanske är Nordens tredje største, som lever gott av att folk som egentligen har råd inte får betalt fakturorna sin i tide för att man surrar lite med inboxen sin. Så med likviditet så ser vi att e-fakturor skapar långt bättre likviditet än en enten PDF-fakturor eller papperfakturor. Och som sagt storbedriftene, de grejer genomföra det här. Staten grejer genomföra det, de bara vetar det. Och man och en stor bedrift bara säger till sina kunder och leverantörer att detta måste de följa. Detta är standard. Hvis ikke kan de ikke jobba med oss. Småbedriftene har ikke den makten. Småbedriftene trenger faktisk at staten skaper standardisering. Og det er jo ikke akkurat mangel på vilje og ønske til å innføre reguleringer overfor næringslivet fra huset rett ved siden her. Det strømmer ut, ikke sant, Sandra? Ting som er nye byrder hele tiden, men det strømmer ikke så mye ting ut som faktisk kunne forenkle og hjelpe som en slik standardisering vil innebære. Så dette her vil faktisk redusere byrdene. De aller fleste bedriftene har systemer som kan støtte det her, men du trenger å kickstarte det for å få nettverkseffekten. Akkurat som innenfor telekom, innenfor fax og så mange andre områder, du må sette en standard. Så hadde vi ikke hatt moderne telekom, hadde ikke vært for at stater, ikke bare i Norge, men også multinasjonalt, setter standarder. Momsavregning er et stort område, og som Ola er inne på også, et stort problem at du må betale moms når du fakturerer, ikke når du får betalt. Hadde du hatt elektroniske fakturer med en statlig kringsentral, så kunne dette vært avregnet hele tiden og motregnet. Staten hadde spart momsvindel, bedriftene kunne få en helt og mye bedre og mer forutsigbar likviditetssituasjon. Og man hadde spart masse arbeid. Slik at, ja, sagt og sikkert så kommer vi nok sikkert til e-faktura, men det kan hende at vi kommer mange år etter de andre europeiske land. Og vi får ikke tatt del i de gevinstene så fort som vi ellers kunne gjort. Sier du det til Sandra? Ja, jeg hadde bare lyst til å kommentere litt på det Sten sa i forhold til bransjen, og at veldig mange, ikke oss, i bransjen sitter og fakturerer seg og flytter på papir. Jeg har tiltro til at norsk næringsliv får øynene opp for hvem de bør bruke som sparringspartnere og støttepartnere og regnskapsbyrå. Det gjelder oss. I Amesto er det ingen som får spørsmål en gang om de vil bruke EOF-faktura. Det er standarden vår. Alt de kommer, når det kommer til oss, så setter vi sammen en pakke med dette er best practice, dette er det du skal ha. Og jeg tror jo på sikt så vil jo dette vil dø ut. Det vil tvinge seg fram. Det ingen små bedrifter som sitter og betaler for mye over lang tid. Og dette er viktig, det derfor denne debatten er her. Gjør oppmerksom på hva er mulig der ute. Og jeg tenker det at setter man i gang med en lovpåleggelse av faktura, så hjelper man næringslivet med å hjelpe og tvinge de aktørene som enda ikke har kommet i gang innen min bransje og innenfor andre bransjer. Og det tror jeg er et kjempe samfunnsnyttig. Sandra. Bare si at Regelrådet har behandlet en sak om der det faktisk hadde foreslås å innføre lovpålagt EOF-faktura for offentlige anskaffelser. Jeg tror høringsfristen var ferdig 1. november.
Og det ser ut til når vi har gjennomgått alle de høringene som høringssvarene som kommet at det her helt uproblematisk. Så egentlig så vi I gang folkens, så det kan jo være greit å se hvordan det går. Og så har jeg bare lyst til å si I dette perspektivet 13. september I år første siden I Dagens Næringsliv. De store bedriftene Telenor og DNB innkasserer over 500 millioner kroner folkens i papirfakturagebyr. Jeg prøvde å få fjernet den der papirfakturaen på Telenor for min gamle mor på 83 år. Jeg fikk det ikke til. Jeg ringte til Telenor, de hjalp meg ikke, men andre lokale leverandører hjalp til slik at hun kan få den rett inn I banken sånn som hun ønsker. Det både privatpersoner og små bedrifter som burde slippe de gebyrene hvis vi fikk lovpålagt EOF-fakturering. Geir, så må vi runde av. Ja, bare en måte. Jeg jo helt sikker på at den dagen småbedriftene ser at dette kjempebra for oss, så tror jeg for det første de vil gjøre det, og hvis de innser selv at de ikke klarer å gjøre det, så tror jeg de kommer til oss og ber oss om å gjøre det. Og da skal vi vurdere det. Men det som faren av, med å peke på en standard, en teknologi, sier det skal lovfestes, det jo at vi vet jo ikke hvilken type oppgjørsform vi skal bruke mellom bedriftene om 5, 10 og 15 år, og det jo en fare hvis en peker på dagens teknologi og låser det der, at vi stopper den utviklingen og tenkningen. Det Senterpartiets prinsipielle standpunkt at folk skal bare reguleres dersom de selv ber om det? Det kunne jo vært et interessant standpunkt. Nei, men jeg mener vi skal ha nytte av det, og det helt rett. Det kommer mye rart ut av det bygget der. Men det ikke et argument for at vi skal bare gi opp. Jeg mener at vi må kjempe mot forvansking hele tiden, og så får vi på Stortinget kose oss med røyreposten vår. Der sender vi ting, og den funker bra. Magnus, til slutt. Først en liten kort oppsummering. Rørpost, jeg pleide å sende snus til Torbjørn Røe Isaksen I den. Det var den beste måten å bruke den på. Den kan du ikke på meg. Nei, ikke sant. Jeg tror altså, de momentene som kommer frem her viser hvor viktig det at vi digitaliseres hele tiden, og at det utrolig store fordeler og utrolig store produktivitetsgevinster med det. Og derfor så blir det litt for passivt, synes jeg, hvis vi bare skal vente på at dette går seg til av seg selv. Det kan vi ikke gjøre. Og så tror jeg at vi må ta aktive grep. Vi må bruke både pisk og gulrot i årene fremover, og forhåpentligvis ikke så veldig mange år fremover, sånn at vi får rett og slett alle over på e-faktura, og at vi får alle de gevinstene som vi snakker om her. Flott. Jeg har bare lyst til å skyte litt inn fra IKT Norges del at hvis man har gjort en kjempejobb med å tromme på trommene for å vekke både markedet og politikerne, men bare si at det er mange leverandører som leverer løsninger her, ikke bare Visma, så bare så det sagt. Vi skal runde av det hele med to kjappe spørsmål, både til panelet og til salen. Går digitaliseringen I næringslivet for sakte? Kan jeg få en hånd I været, de som enige I det, I panelet? Går for sakte. Ok, da har vi, tolker det som at du var ikke enig I det, det var en mot deg. Går digitaliseringen I næringslivet for sakte? Han I været. Ok, stort flertall der også. Og så neste spørsmål, det blir mer krevende, tror jeg. Skal vi innføre obligatorisk e-faktura for næringslivet? Ja, en hånd I været. Ok, så da vi antagelig 3-3 der. Og salen der da? Ja, en hånd I været. Det flertall I salen jo, det flertall I folket, ser du det, Magnus? Takk skal dere ha, Erling. Vi får se hvordan hverdagen blir. Dette var jo bare en liten teaser på hva som skal gjøres. Jeg skjønner at dere behøver litt mer energi for å skape litt mer digitalisering I Norge, så vi har valgt å gå til anskaffelse av lakris. Og så mens dere diskuterer og tenker på digitalisering, får du litt lakris. Det fra Marsmanns salonger. Vær så god, Sandra. Og det langt innenfor regelverket til statlige gaver. Det koster 2.990 kroner. Jeg har nemlig lært meg regelverket, fordi regelverket jo klart. Og jeg gleder meg også stort over at...
at dere diskuterer der borte to ulike satser på kilometersatsen, og jeg skjønner at det en stor digital gevinst for næringslivet. Jeg håper dere brukte mange timer på det. Jeg veldig glad for at dere kom. Strålende fornøyd med det. Tusen takk. Det var en digital 60 minutter. Vi kommer til å invitere til flere sånne samlinger. Så tenker jeg til alle dere andre her ute at jeg vil ønske en produktiv og digital dag. Når det kommer til produktivitet og den kampen, jeg vil mane til kamp om å øke produktiviteten, uansett hva de stat og kommune gjør, så er det opp til hver enkelt av oss. Hver enkelt av oss kan faktisk være med å digitalisere. Aksepter ikke ineffektivitet. Bruk tid på det som skaper verdi. Så om ikke vi får politisk støtte for å standardisere, gå ut og standardisere din egen bedrift og din egen hverdag. Ha en strålende dag, og dere som har lyst til å diskutere digitaliseringen, så kan dere fortsette å sitte her en times tid, og dere andre må løpe for å diskutere. Jeg skal ikke si det. Det hadde vært litt dårlig kilometersats. Takk skal dere ha.